Tack ska du ha. Som du hörde så är jag norsk. Båten är imidlertid svensk. Fantastisk båt. Jag måste säga, när du har seglat med den i 8 år och så långt som vi har seglat den, så blir man fyllt av tacknämlighet över att någon gör skicklig jobb. Och dessa gutta på Oröst kan bygga båtar. Jag har haft en Ajad för. Om jag skulle välja så vill jag fortsatt gå då den gången för Hallberg Rassin. Och 39 är en perfekt langtursbåt för 2 personer. Utroligt bra. Så har vi också seglat väldigt mycket samma svenska båtar, för när man kommer ut där så är det en kultur. Låt mig säga en ting till först. Jag är norsk och jag vet att det kan medföra problem. Hvis dere ikke skjønner, jeg skal prøve å snakke litt mer svorsk. Men jeg er ikke så god. Men vi har seilt mye med svenske, i lag med svenske båter. Vi har hatt en fantastisk god tid sammen. Som dere ser, så ble det en ganske lang tur. Det er noe som er litt rart med den turen, fordi at alle som seiler sånn som dette vil jorden rundt, og for oss, så skulle vi nok sikkert også gjerne vært jorden rundt, men det ble ikke sånn. Og det kommer av at etter å ha brukt masse tid her i Indonesia, så satt vi kursen vestover inn i det indiske hav. Men så tenkte vi, altså, det vi vil se når vi først har vært i Sørøst-Asia, det er Japan, og så vil vi veldig gjerne se Alaska. Og da blir man trukket opp i et område som vi vet er mer tvilsomt. Jeg kan jo først si at Indonesia er grovt undervurdert, så vi hadde ikke så veldig lyst til å dra derfra. Altså dette er bildet vi tar selv, og hva som er av dyreliv på Borneo og på Komodo og Rinsha, og hva som er av kulturer, er egentlig ganske fantastisk. Vi kunne gjerne vært der et par år, rett og slett fordi det er herlige mennesker. Nå vet man jo at det kan også være brutale mennesker, men alt i alt et fantastisk miljø på Indonesia, eller i Indonesia, som absolutt kan anbefales. Og så hadde vi som sagt veldig lyst til å se dette her. Og her ser man jo av bildene at vi på en måte lykkes med det vi ville, nemlig bli kjent med folk i Japan. Men det kommer jeg ikke til å snakke så mye om. Men kommer man med egen båt, så er det noe helt annet enn når man kommer med fly. Japaner er ikke lett å komme inn på, men her ble vi adoptert gang på gang. Så det har nok kanskje vist seg å være verdt det, og så kan man jo ta med at Alaska er jo Alaska. Og med et fantastisk natur- og dyreliv. Men det skal ikke jeg bruke så veldig mye tid på nå. Jeg skal heller bruke litt tid på hva som skjedde da vi måtte nordover. Og hvis man ser her, så må man nesten velge litt rute. Naturlig ruten å gå er opp fra Sulawesi opp via Mindanao. Men det gjør man ikke, rett og slett, fordi der er det Abu Sayyaf som regjerer, og det er ikke mer enn et par år siden, så kidnappet de jo blant annet en norsk skipper som lå i en av havnen der. Så det skjer ganske hyppig. Sannsynligvis så går det bra, men det var ikke noe vi hadde lyst til å teste ut. Så da ender man med den ruten, altså vi var jo kommet langt opp i Malakka-stredet og forbi, så vi ender opp med å ta mer Borneo, og så opp langs en lang, lang øy som heter Palawan. En av de lengste strekkene vi har hatt på kryss, for den øya er lang. Og problemet med å seile den ruten er at fremherskende vindretning er nordøst når man må seile der, og vi må seile der i april, fordi du ønsker å komme opp til og seile til Alaska kanskje i juli. Og skal du få noe ut av det andre, så må du seile der i relativt tidlig på året. I Atlanterhavet så er det langt unna noe orkansesong. Det er om høsten. Men i dette området her, så er det orkan. Du kan få tyfoner året rundt. Det er så varmt vann i dette området, og også inne i Sør-Kina-havet, at tyfonen oppstår. Og jeg skal ikke si så veldig mye om egentlig seilasen opp dit, annet enn at da vi vel var kommet et stykke oppover, opp til noe som heter Bashi-stredet,
som ligger nord för Filippinerna, mellan Filippinerna och Taiwan, så kom det melding om en tyfon. Bergsstredet är beryktet i sig själv. Det var för en del år sedan faktiskt att Volvo Ocean Race hade någon av sina största problem nettop i Bergsstredet, för det är grunt. Det kan vara mycket vind som detta bevisar, och det är ström. Så inte något bra ställe att vara. Så det som då skedde, det var att vi kom upp i där, och där hade jag med heldigvis inte min kone. Hon var gått i land. Och det är jag glad för hon, det kunde blivit den sista. Jag tror att hon hade tagit flera turer hvis hon hade varit igenom tyfonen. Men det hade med en känd som för övrigt också heter Johan. Och vi snudde och drog tillbaka. Och tyfonen passerade. Jag husker inte vad den hette då. Men så började vi att skulle dra igen, och då gjorde tyfonen ett pek. Den genuppfann sig själv nere i Sør-Kina-havet utanför Vietnam. Då blev den hetne Shan Hom, som för övrigt ett vanligt kinesiskt namn på tyfoner. Och började gå andra vägen. Och då fann jag att okej, vi får bli. Vi låg i ett litet sted som heter Bolinao. I följe filippinska myndigheter så var detta en god tyfonhavn. Det skulle visa av här en ganska tulte sagt, men det var det de hävdet. Men vi skönte i vart fall att denna tyfonen hade kurs mot oss. Men det var inte så att vi trodde den skulle träffa, och vi trodde ju också att vi låg ganska bra till. Så därför satt vi då och diskuterade vad vi skulle göra. Detta är manskapet på en amerikansk båt, en vacker båt, var en vacker båt, får jag säga. Och du ser att ingen är så förfärligt bekymrad. Vi hade planläggningsmöte på en restaurang. Här är dessa två amerikanerna. Detta är Johan, här är jag. Han hade en Hongkong-båt som heter Aisling 5. Men han hade en kinesisk kone och var på tur från Hongkong. Ingen trodde att detta skulle gå särskilt galt. Men efterhvert så började vi nog att skönja att detta kunde bli lite röffare än vi trodde. Och siden detta är lite en historien om en tyfon och hur det är att uppleva den, men också lite grann vad kan man göra om något för att greja komma sig igenom det. Och kommer det en kraftig tyfon så är oddsen dålig, det kan jag säga med en gång. Och kommer det en kategori 5 eller 4 eller 5 som de som har börjat att dyka upp nu, så kan du glömma det. Alltså kanske kan du sätta båten in i mangroven, men det är det enda i tillfället, och själv då går det sannolikt galt. Så tyfoner är, och den slags orkaner är vanskliga att handskas med. Det vi i vart fall gjorde var att vi tog någon grepp. Jag hade någon begreper om hur vi skulle preppa båten. Vad gör man med en för en sån tyfon kommer? Och det som var lite oheldigt här, det var inte några böjer eller några grejer här. Alltså det var en väldigt god bunn. Vi låg ju inne i en egentligen var det ett sund, men det vi låg gott skärmet. Det var en tyfonböje, det tog de amerikanerna. Jag husker att jag missunte dem den böja. Søren heller, den skulle vi gärna ha haft. Det är inte något som gör en mer egoistisk än om man verkligen skönner att det är fare för att mista båten. Alltså. Det är. Så, men det vi gjorde, det var i vart fall att vi packat ned allt som kunde fange vind. Alla seil gick ned. Vi har en rullestor. Den var möjlig att rulla helt in i masta, så det gjorde vi. Vi tog den inte ned. Men ellers så fjernte vi det vi kunde fjerne med rimlighet bort från båten. Jag kommer lite tillbaka till det. Och så var det ju att sitta och vänta. Detta är sådana kart som vi får in. Vi har en satellittelefon, vi har kortbølgeradio, och vi tar ner mailer och vi tar bilder ned på mail. Så detta är nog en av de vi mottog faktiskt omtrent av det skedde, eller lika etterpå. Men detta här är grovt sett bilder som vi fick av det skulle ske. Det som jag är lite oheldig, det är att där är Bolinao. Där låg vi.
Och det skulle ju visa också att detta blev en väldigt direkt träff av en tyfon. Heldigvis inte väldigt svär i omfang, men intens. Det blev nämnt ord intens här. Och detta lavtrycket var intenst. Så sitter vi nog där och vi gjorde en ting till. Alla de andra, en gick på den tyfonböja. Det var 4 langtursbåter där. En på tyfonböja, 2 la ut ankre i V-form, kallas alltså Bahama-ankring, är det någon som kallar det. 2 ankre ut på den måten. Och det gjorde inte vi, för 2 ankre ut på den måten, när du verkligen blåser, det är 1 anker av gången. Det är inte 2. För det båter börjar att segla i kraftig vind. Det vet du säkert. Så säger i mindre vind så ser man ju att det beveger sig på den måten där. Så vi la ut 2 ankre i tandem och jag ska komma lite tillbaka till det efter varandra. Och vi hade goda ankre. Det ene var för övrigt ett spejdanker, det kommer jag tillbaka till. Det är nog det bästa som finns i min värld och så hade vi ett äkta brusanker. Som också är bra. Igen, stopp mig hvis du inte följer och hvis du inte skönner det jag säger. Bara stopp mig. Men detta var de 2 ankren vi la ut. Jag ska visa efter på hvordan vi gjorde. Men vi kan först ta lite grann om selve tyfonen. Utöver dagen, och här sån är det alltså inte, det är inte någon kvällning eller något sånt. Detta är tidigt på förmiddagen. Det började att blåsa sån i, ja, sån i 12-tiden. Mitt på dagen. Detta är de sista filippinaren som är på väg hem. Vi skönt inte varför de väntat så länge, men det var de drog på väg hem. Det jag kan också si att inne i denna bukta, jag kan si någon den settingen där, där låg det förutom disse 4 langtursbåtarna så låg det nästan ett dusin kommersiella fartyg. Inte väldigt stora, men du ville kalla det kystfartyg, inte små heller. Och så var det massa fiskebruk. Alltså det de gör här, de drar ut och så fiskar de. Och så tar de fangsten levande med tillbaka och håller dem lokalt. Där, det är klart de har kjølemuligheter på Filippinerna, men det är kanske lite begränsat. Så de likväl att kunna ha färsk fisk på den måten. Så det var väldigt, väldigt många ganska betydliga fiskebruk. Och på de fiskebrukene bodde familjerna. Och de ville inte förlata brukene sina, de skulle vara där och passa på dem. Så drog det sig till. Och detta är relativt tidigt detta bilde här. Jag ska, det är en liten video. Den är tatt av Johan. Och det var det, här kan jag tänka mig att det blåste 80 knop. Alltså 40 sekundmeter. Alltså man upp i det man vill kalla en kategori 2. Lavt kategori, ja, cirka kategori 2. Så det blåste ju kraftigt nog. Jag hade slutat att tänka på kamera, men jag är ganska ivrig till att ta bilder. Det vi kan se det är att den första båten har dratt på land. Det var en fransk skipper på en amerikansk båt. Han skulle rätt och slett levere den båten. Och den gick rätt på. Den var ankrat i denna V-formen. Den båten låg inte så långt undan oss då det började. Och då det började att blåsa så började disse 2, vi låg i grund lite mellan men lite bak 2 andra båtar som bägge var ankrat på den måten. Och jag plejde att säga till dem, för vi känner dem ju ganska gott nu då. De är fortsatt i livet. Och vi snackar om detta och de säger att vi svingte så våldsamt. Och jag uppfattar som de svingte nog våldsamt. Så det var så att vi stadig var rädda för att de skulle träffa oss. Så att då denna första båten gick så må jag innrömma att jag följde lättelse. För jag skönte att han gick bara på land, han antagligen ville greja sig. Men det, alltså, det blev på en måte dem eller oss. För det, de verkligen truet oss så lik som de låg. Egentligen så skrämmer det mig lite att och vita att man tänkte sån efterpå. Men det är inte tvivel om att det var det jag tänkte. Och det var också på ett tidspunkt då jag fortsatt satt och hållt på med detta. Alltså min fru ville aldrig lagt ut ett sånt bild av sig själv. Men det var nog slik jag kände det.
Det jeg gjør der at jeg sitter og kjører motor. For det er litt gammel. Det er litt gammel visdom at blåser det kraftig så kan du holde igjen litt med motoren. Ja da, du kan det. Og så må du, og så ser jeg slått ned denne kikkertesken, men det spiller ingen rolle. Og vi sitter og styrer litt for å prøve å holde noenlunde rett opp. Men det som skjer på et sånt sted i en tyfon, det er at alt rundt deg går i oppløsning. Altså husene på land faller sammen, går i sjøen. Fiskeflåtene kan jeg komme litt tilbake til. De forsvant jo totalt. Du snakker om plast. Alt går i havet. Og det tok ikke veldig lang tid før noe går i propellen. Og det var bare, ja, så sitter du der. Fordelen med det var at da blir jeg helt resignert. Jeg tenkte, ok, det er ingenting jeg kan gjøre. Går vi på land, så får jeg kravle på land. Johan hadde faktisk sittet en stund forut. Jeg prøvde å komme ut på dekk for å hente ham. Jeg måtte gi opp. Det var, husk på det, rett over, på det tidspunktet, så rett over hodet vårt, så blåste det nesten 200 km i timen. Det er det vi snakker om. Det er altså en vanvittig kraft i dette der, og det er en støy. Du kunne, altså jeg kunne være så langt unna ham og rope til ham, han ville ikke høre ingenting. Det som også ødela en del av opplevelsen, det var at der oppe sitter en vindgenerator. Den hadde jeg jo fortøyd, men det hele rister løs, og så har vi også blitt truffet av noe, et eller annet fra land. Så den begynte å gå, og den gikk ikke på normalt vis. Altså, jeg så den ble litt rødglødende, og så gikk den enda fortere, og den hylte. Altså, det er det verste. Vi seiler uten skytevåpen, men hadde jeg hatt skytevåpen, så hadde jeg skutt den der, altså. Det er helt sikkert. Så der sitter du da, og etter hvert så blir det egentlig bare verre, fordi at du ser at det kommer ting i luften. Husk på, dette skjedde egentlig mens det fortsatt var lyst. Og du ser altså takplater, altså disse her korrugerte platene som de er så glad i, de kommer gjennom luften. En av de traff et av disse i denne gantryen som vi har akterut, traff en av de. Det skal vi se virkningen av det etterpå. Det som er mye, mye verre er at den tok jo liv av mennesker på land. Det gikk ganske mange menneskeliv. Filippinene går det flere menneskeliv enn andre steder, og det er ikke tilfeldig, men det er jo en vanvittig tragedie det hele. Det er en annen ting vi så, og vi skjønte jo at disse fiskeflåten var gått i oppløsning. Vi så dem ikke lenger i regnet, men vi så tønner, altså oljefat, og de fløt ikke forbi oss, de rullet i en vanvittig fart. Vi ble ikke truffet, og det er jeg veldig glad for, men jeg vet ikke om båten hadde tålt det. Men det som er utrolig, fortsatt lå vi der. Jeg kan også si at båten ved siden av, den andre båten som hadde ligget ved siden av oss, det var en Taiwan-bygget amerikansk modell, jeg husker ikke navnet på den. Der blåste mesanmasten over bord. Det var ingen seil på den, ingenting. Masten rett og slett blåste av. Og den ble hengende etter, og da ble jeg enda reddere for at de skulle treffe oss. For denne her masten drev å sveipe ut, etter hvert som disse båtene beveget seg, så sveipet jo den masten forbi oss. Så jeg må innrømme at da like etterpå den også forsvant, så hadde jeg samme følelsen. Beklager å si det. Nå var vi i hvert fall alene, og vi lå fortsatt der. Som er ganske utrolig. Men så skjedde noe. Som viste at værmeldingen hadde vært ganske korrekt. Dette her er et radarbilde. Som de amerikanerne er jo i området. Dette er sendt fra Guam. Dette er San Hom. Og jeg husker akkurat hvordan det var å være der. Nemlig der. Plutselig så var det helt stille. Men da begynte det også å bli litt mørkt. Det som var ganske forferdelig, og det må jeg si, det er ikke hyggelig å tenke på den dag i dag, men da var det veldig mange som ropte om hjelp. Da kom alle disse nødropene, ikke på radio, men altså vi hørte folk, for det ble helt stille. Og det kunne man nesten ikke forvente, fordi at det blåser jo rundt, men det ble stille. Og over så du en blågrå himmel. Og vi diskuterte å ta ut jolla. Der hadde vi tatt ut all luften. Vi har altså en hard bunn med luft i pontonger. De diskuterte å finne frem og se hva vi kunne gjøre. Men vi så jo hva som var i ferd med å skje. Vi hadde kanskje 10 minutter, hadde ikke hatt en sjans. Så vi ble ombord. Og
Det som da skjedde etter det, nå skal jeg se, nå skal jeg faktisk hoppe over. Jeg skal hoppe litt tilbake. Det som da skjedde var at vinden kom fra nesten stikk motsatt retning. Og da var det ikke lenger snakk om å ligge stille. Da var vi i gang. Fordi at en ting var at vi hadde fått satt disse to ankrene perfekt, og hadde holdt gjennom altså det som da vi hadde, ja, det kan jeg også si, vindmåleren vår greide dette her. Så jeg har altså sett 115 knop på vindmåleren min. Det tror jeg ikke det er så mange som har. I hvert fall ikke for anker. Og så den holdt. Men så skiftet jo det hele rundt. Og mens vi opprinnelig da hadde ligget der, nå skal man ta i betraktning at dette kartet er helt feilplassert. Og det er typisk. Når du kommer inn et sånt sted, så må du faktisk, du har i utgangspunktet gode kart. Men det er noe av det du har bruk for en radar til, er å sjekke hvor land faktisk er i forhold til hvor det skulle vært på kartet. Og så tar du hensyn til det. Så her var det vel en halv nautisk mil eller noe sånt, hvor alt var feilplassert. Så vi var ikke på land da. Men vi begynte opp under den odden der oppe og endte midt i. Men da hadde vi først altså dregget disse ankrene etter oss, kanskje en halv nautisk mil tvers over denne ganske store bukta. Men så satt igjen. Og det har nok vist seg etterpå at det var litt basert på flaks. Da må jeg finne tilbake igjen her. Jo. Nei, gal vei. Der. Her har du en av disse bøyene, og da var det bare å begynne å gå og se hva man kunne gjøre for å hjelpe. Sånn så det ut rundt oss. Altså, dette var egentlig et fantastisk område. Nydelig, med en hyggelig landsby. Flott vegetasjon. Båter som lå pent og pyntelig plassert. Dette er Aisling, den som passerte oss med sanden, så det ligger henslengt. Landsbyen er ruinert som en krigszone, fullstendig. Og masse mennesker hadde omkommet, viste det seg. Det var både på land, og av disse som hadde vært på fiskeflåtene, tror jeg ikke det var mange igjen. Og det betød jo også at vi helst ville overlate. Vi lurte jo litt på hva som var på bunnen, og vi har dykkerutstyr, men vi hadde ikke lyst til å begynne med det. Det må jeg innrømme. Da hadde vi nok fått nok. Denne voldsomt flotte amerikanske båten, totalt ruinert, den er faktisk reparert i dag. Men de brukte over et år på å få den i stand igjen. Jeg har også sett den innvendig, jeg har bilder av den innvendig også. Alt var slått løs. Ingenting var der det skulle være. Dette er en av tabbene de gjorde. Altså, det der gjør man ikke når man venter en tyfon. Da tar man seilene ned. For det, uansett hva du gjør, så kommer de fri. Dette er ikke... Ja. De lokale båtene var ingen igjen. Sånn var det på land. Dette er Aisling igjen, denne båten, og vi ble veldig godt kjent med disse etterpå, for de greide seg, og de hadde kravlet opp denne skråningen her. I det vanvittige været. Sånn så det ut inne i Aisling. Det er mannskapet. Det jeg kan si er at det gode med det er at de fikk forsikring, og de har kjøpt seg en ny båt. Og så kan jeg si en ting til. Også kinesere kan drikke en god del akevitt. Her sånn var vi bare i begynnelsen, men når man da skal riste løs etterpå, så gjør man jo det. Ja, her er dette bildet. Men her er vi. Eneste båt. Det lå noen oppe i land, også de var skadet, og de hadde dratt på land. Men vi hadde noe greid oss. Man kan jo se her at vi var blitt truffet her, så alt dette var slått løs. Men dette er jo bagateller. Og som du så av det forrige bildet, ingenting hadde skjedd ombord. Altså, båten var jo tørr, alt var helt i orden. Ikke noe problem sånn. Og så tenkte jeg skulle si litt om hva som gjorde forskjellen. Jeg har nevnt litt av det med å rydde godt bort.
Och detta är egentligen grepp man också kan göra här, för det kan ju blåsa definitivt i Skandinavia. Och no, det går en del på hur du förbereder uppankring. Jag kan ju säga si att jag trodde Aislings ankre hade lösnat. Det är inte helt tillfälle. Aislings ankre hade kanske hållit, men ankervinschen, alltså spillet som vi kallar på norsk, var revet ut av bäven. Så det att fäste ankerkettingen där, det är bara tull. I svärt många båtar i vart fall. Kan inte stolas på. Vi hade dubblat väldigt mycket. Vi hade en sån ankerkrok med det vi kallar en hanefot, alltså sån som går ner från bägge sidor och fästet i ankerkettingen. Det var liksom det primära. Den kroken som jo begynte med att vara sån, den blev sån. Den bara drog kroken rätt ut. Men det som reddet oss, det var att vi också hade tagit en relativt solid nylonline, bara lagt en rennelöcke på ankerkettingen och tagit den akterut till Genoa-vinschene. Alltså detta är ju trixet du brukar när du ska släpa. I hvert fall bör du göra det. Men det hållt på bägge sidor som du ser. Den går på bägge sidor av cockpit tillbaka till Genoa-vinschene. Så ser du en del andra helt uppe till vänster, så ser du att där hade vi ett aluminiumsbeslag. Båten kom originalt med ett stålbeslag, men vi hade ett aluminiumsbeslag på babords sida. Egentligen ett bra beslag. Det har brukit och det ger mig nästan det vi kallar frysningar, för det hade båten börjat att lägga sig sån, så kunde det fort ha hoppat ut. Då hade vi också varit färdig. Mer skulle inte till. Alltså kettingen blev liggande nere i denna uen, nere i denna renna. Och där höll det sig. Tack och pris. Och så är det denna skaden här att ting blev slått över henne. Det blev det. Det är spegelvänt bild, det kan jag vet inte hur det har skett. Och så är det en del teori på ankare på denna måten. Faktiskt och detta här kan säkert alla få tag i. Jag behöver inte gå i detalj på det. När du lägger två efter varandra, det kan jag ju säga si den bästa måten, för det står ju beskrivet i detta skrivet till Peter Schmidt. Peter Schmidt är han som har designat Rockna-ankare. Han är väldigt upptatt av ankring, inte unaturligt på New Zealand för övrigt. Men det att lägga ett passande schackel rätt över på denna måten, det kan vara gunstigt. Och så kätting framöver förbi det första ankret till det andra ankret. Och så har jag lite grann en sån förklaring. Här är två av de ankret, spejdankret vårt och ett rocknanker som jag kan anbefale, ikke minst i Norden, hvor vi har mye stein. Disse er spisse, og de graver seg ned i det utroligste. De graver seg ned om det er sjøgress, altså planter og elendighet i bunnen. De er veldig bra. Har jeg tid til å ta bitte litt om den siste storyen nå? Dette her er, altså for oss det var dramatisk, vi greide oss bra. Vi brukte en uke på å hjelpe de andre som var der, for de trengte hjelp, altså mange av dem. Aisling fant jo ikke papirene sine heller, men de fant dem til slutt da, de gjorde det. Og alt var ødelagt rundt. Vi brukte en del til å hjelpe lokale som vi kjente, fordi de hadde hjulpet oss allerede. Det var utrolig. Altså, Filippinerne er fantastisk hyggelige folk, men ofte et veldig dårlig system. Altså, en sånn sak som dette kunne ikke skjedd i Japan. Der hadde det vært svære molor, breakwaters. Der hadde kystvakten vært klar. Her satt kystvakten, det var to mann. De satt i en bunkers. Og da jeg spurte etterpå om de hadde gjort noe, nei, far too dangerous. Men det vi gjorde var at vi dro videre, for vi skulle jo, Japan var fantastisk, men det er litt rande. Og nå skal jeg stikke hodet ut, for nå skal jeg snakke litt om meteorologi. Vi skulle altså fra Japan. Dette er Aleutene, altså dette er den andre øya i den amerikanske øyrekka. Her begynner den russiske. Det er en Attu også som ligger her, men vi skulle til Kiska. Men det som skjer ofte der, det er at ut fra Sibir så kommer lavtrykkene. Og de kommer fort og hyppig. Og de kan være ganske intense. Men det vi har ombord til å ta ned værmeldinger er ganske bra. Vi har altså en iridiuminstallasjon, og vi har en kortbølge, hvor vi tar ned værkart. Og vi tar ned værkart et par ganger om dagen.
Och det får vi ned som gribfiler stort sett. Det vi hade upplevt här, det var att disse värmlingar, det området antagligen, för det bland annat amerikanerna är väldigt ivriga på att detta ska fungera, har en ganska bra uppföljning på vädret. De är ju till stede på Okinawa i Japan i stor grad, de sitter på Guam. De trenger god värmeligger, rent bortsett fra at det en del skipstrafikk opp der. For det storsirkling mellom Tokyo og San Francisco blant annet, ikke så langt unna. Så vi fikk gode värmeligger, men det som da skjedde her, det var at først så fikk vi et sånt lavtrykk, og det alle sier, gå sørover. Hold deg unna dem. Men hvor lenge kan du holde på med det? Altså vi møtte en båt, en japansk båt i Vancouver som skulle samme vei som oss. De kom bare til Vancouver. För de hade aldrig tagit chansen på att gå norröver. Och så tänkte vi som så, denna gången hade jag heller inte min kone och mor igen, heldigvis. Jag hade en amerikansk jentombord som har sejlat mycket med oss, en skicklig tuffing som vanligtvis jobbat på McMurdo-basen, har också haft ett år på Amundsen Scott-basen i Antarktis. Så när hon inte jobbar där så vill hon gärna segla till Alaska. Då vi sa vi skulle till Alaska. Så var det bare, jeg kommer. Men det som var tilfellet her, dette var nummer to, og disse lavtrykkene er heftigere enn det som står her, det kan jeg vise litt etterpå. Disse pilene skal man ta med en klype salt, altså det man kan få av vind kan være en del mer. Men vi stolte ganske godt på disse gribfilene. Og vi tenkte, en mulighet er å komme oss nærmere lavtrykket, altså såpass nær at du ikke er i den verste zonen. Da skal du forholdsvis nær det. Og prognosen for dette lavtrykket var at om 2 døgn, eller 2,5 tror jeg det var, så skulle du være der. Og vi fant ut at om 2,5 døgn så kunne vi være der. Så spurte jeg, stakkars jenta, er du villig til dette? Ja, det var greit. Men så angret hun seg jævlig etterpå, det må jeg innrømme. Men egentlig så gikk det forbausende bra. Fordi dette var faktisk situasjonen. 2,5 døgn etterpå. Og det sikkert, du vil sikkert si at det en del flaks involvert, for jeg vet også at det nøyaktighetsspørsmål, men man skal huske på det at vi også visste jo, vi kunne jo merke vinden også. Så det var ikke sånn at vi ville krysse rett gjennom det lavtrykket uten å prøve å unngå det. For hadde vi kommet på nordsiden, så hadde det ikke vært noe morsomt. Det hadde vært forferdelig dumt, for å si det sånn, når man skal opp den veien. Så, men dette klaffet voldsomt, og vi hang på, det lavtrykket gikk jo fra oss, men vi hang på ettervirkningen av det. Hele veien opp til Kiska. Og igjen, sjø virker ikke noe særlig på video, men du får litt inntrykk av at i hvert fall båten lå ikke helt i ro. Og sånn seilte vi mange døgn, men vi hadde ikke noe følelse at det var så forferdelig egentlig, for det var, vi seilte jo slør, så det var ikke så gærent. Så... Eller så er det jo det å være forberedt, altså det å preppe båten. Altså, jeg mener, jeg ser mye båter som får problemer, og det er ikke fordi de båtene holder på å gå ned. Det er nok ofte veldig, veldig mye psykologi. Så et av mine temaer, som jeg ikke slutter å snakke om, det er det som i hvert fall på norsk kalles sjøsikring. Altså, alt skal sitte fast, og du skal hindre vanninntrengning hvis du kan. Den båten vi har en svakhet. Den har forferdelig dårlig liten terskelhøyde. Altså, fyller du cockpit, og du bruker det vanlige opplegget, så kan det veldig lett komme ned. Og så skal man være alltid beredt. Dette her er Catherines opplegg. Her står alt klart. Så hvis hun skal på dekk, så er det bare å hoppe rett ned og trekke opp, og det fungerer bra. Men det vi gjør ombord, det er sånne ting som dette. Vi sikrer båten når vi er til sjøs, og vi vet at det kan bli virkelig dårlig vær. For å gjøre en lang historie kort, vi kom greit til Kiska. Og Kiska er en øy som har 12 soldager i året. Sånn var det. Da hadde vi sett albatross og sjøløver og val og hele pakka, men det er litt en annen historie. Og så er Alaska, rent bortsett fra dyrelivet, er helt fantastisk. Jeg avslutter med dette bildet her. Dette er Mount St. Elias. Det er det nest høyeste i Nord-Amerika. Det er 5800 meter høyt. Du ser det fra Gulf of Alaska, når det er pent vær.
av de som har sett det før, er det foruten Bering, kaptein Cook, masse spanjoler, for husk på spanjolene var aktive i Alaska. Mange av de gamle oppdagelsesreisende kjenner Mount St. Elias veldig godt. Og det som er spesielt er at hit er det USA, og så er det Kanada. Så smalt er USA i The Gulf of Alaska. Og så sa jeg det var det siste, men jeg kan jo si det at det går jo an å drømme om sånne steder, og vi har vært der også. Så i det hele tatt, skal man reise til akkurat til Filippinene, så vil jeg kanskje si at ok, ta noen forholdsregler. Men det går. Det er uvanlig. De fleste som har reist jorden rundt har aldri opplevd noe uvær som dette her. Det er veldig sjelden. Og dette gikk jo bra for oss, men dessverre ganske dårlig for mange andre.